Frokost-TV presenteres av Designet Haugesund, Byggnes Bygg og Utvik Auto. God morgen og velkommen til Frokost-TV. Dette er en spesiell helg for alle som er interesserte i fotball. Det skal dreie seg om det først i alt for FK Haugesund. Sesongdebuterer hjemme mot Sandefjord i morgen. Og dermed starter vi med Jon Harald Haug og Jostein Grenau. Velkommen og god morgen. God morgen. God morgen. Shortsesongen kommer tidligere nå, føler jeg. Er du så tidlig i shorts, så log, Jostein? Nei, jeg er ikke det. Jeg dreier igjen til det er godt og varmt. Det har blitt en gimmick det, at når det er sesongstart, og når FK Haugesund spiller himmelkamper, da er det alltid shorts, uansett vær. Ja, det er blitt sånt. Jeg kom ned til varmere strøk, og da var shortsen dagligdags. Og hvorfor ikke når du går fra Vietnam til fotball, så er det er jo like mye shorts i fotball som det var i Vietnam, så ble det sånt. Og så har du noen fete sko. Det er en spesiell historie der også, ikke det? Ja, historien tror jeg ikke vi skal ta, for det har dere filmet før og ikke kunne ha brukt. Men såpass? Ja, vi fant i en sene kveld, vi var nede i Hoi An. Jentene skulle inn og så lete etter sko, og jeg fant sko. I Vietnam? I Vietnam, ja. Ja. Og så hadde de jo, til min kones glede, så hadde de ikke størrelsen inne. Men det er jo ikke noe problem i Vietnam, for da sydde de i løpet av natta og leverte det på hotell neste morgen. Så de var egentlig klar for 2019, når vi skulle til cupfinalen. Jeg hadde de med meg til Oslo, pakte de ikke opp da. Nei. Nå er det første gangen vi har egentlig noe å... Altså, den første festen egentlig vi har etter jeg begynte, på grunn av pandemi og alt. Så nå ble de testet i går, så nå er det gnagsår herifra til glade jul. Så det blir kun i spesielle anledninger da. Tenkte jeg så kommet med deg på Gutenberg, Jostein, da hadde det blitt skambangt. Ja, men jeg ser det er god hussing igjen, så jeg hadde i hvert fall fått det med meg hjem igjen. Du var kjekt på kickoffet deres i går kveld på, når vi konsentrerer meg, Quality Hotel Maritim. Ja, det må du nesten spørre Reine om, men jeg tror det heter det. Ja, ja, det var en god gang. Det er kjekt når alle kan samle, synes jeg, i klubben. Både spillere, de som jobber der. Du har den gode gamle garde som kommer med sine skrøner rundt bordene, og du har supporterer, du har samarbeidspartnerer, og alle er klar for å komme i gang nå, denne helgen her. Jeg merker ikke hvor drittlig jeg var av sesongen før dere sluttet i fjor, de siste 4-5 kampene, men det går ikke mange vekene før du begynner å bli sugen igjen. Ja, i hvert fall nå, når du kommer litt ut på graset, og du kjenner den vårfølelsen, etter tross for at det var litt kaldt, så har det vært sol, og man har kjent den eimen av graslukt, og det er et sånt sikkert tegn på at fotballlysten begynner å komme tilbake. Du er jo selvsagt gammel fotballspiller selv. Hvor tid gleder du deg mest til seriestart? Hvor tid pirrer det mest som spiller eller nå som trener? Nei, det var nok mest som spiller. Det var en fantastisk følelse det. For da levde du i en trykkoker i 3 måneder eller 2 måneder med oppkjøring, hvor du kjørte kroppen i bånd, og du ble lei av det på slutten, og du så bare frem til det, og så få begynne altså å konkurrere og kjempe om poeng. Så definitivt en bedre følelse og en større glede som spiller. Mm. Men som trener, selvfølgelig, jeg ikke, du får rette meg hvis jeg tar feil, men at du ikke gleder deg så enormt til seriestart. Du liker deg best i denne perioden hvor dere er bare på VR og trener, og liksom, er det på grunn av at da er det litt mindre press og litt roligere, og
Hvordan tenker du? Ja, jeg setter pris på de 2-3 månedene med oppkjøring, for da har du ikke det der trykket på deg i hverdagen. Med en gang startskuddet går nå på søndag, så er det kun fotball og jag etter poeng og jag etter hele spillere i gang og få sett et lag og ha utvikling. Så du jobber på en annen måte, og det er sjelden eller aldri du klarer å legge jobben bak deg, så de 2 månedene i pre-season, de er verdifulle for meg. Mm. Jeg tror absolutt at jeg har ordene mine i behold når jeg vel sier at du er den treneren i Eliteserien som har lengst fartstid i en og samme klubb. Føler du deg som en erfaren ringrev blant Eliteserietrenerne i Norge? Ja, mer og mer at jeg er tryggere på meg selv og i forskjellige settinger med kolleger, så har jeg en god ballast etter hvert, og jeg har funnet mer roen med det også. Trenger ikke å gjøre så mye ut av meg. Jeg kan helle meg fint i bakgrunnen, og så er det alltid noen som har lyst til å stjele rampelyset. Du, det at landets fotballekspertise tipper dere sånn fra sånn cirka 10. til 13. plass stort sett, er det bare positivt det? Ja, det hadde vært kult hadde de tippet oss som en medaljekandidat og en seriefavoritt. Men nå får du presse igjen. Ja, men det skulle jeg takle hvis vi hadde hatt forventninger om oss å vunne seriemesterskapet, så come on, bare bring it on. Men vi er ofte i en sånn middel mellom posisjon med hvor, kan vi havne på øvre halvdel, eller kan vi havne ned i bondstriden, og det er jo det som har vært hverdagen til FK Haugesund, og nå er vi gjerne litt mer på den nedre halvdelen enn vi har vært foregående sesonger, hvor vi med gode sesonger brekker oss inn blant de 6-8 beste. Nå er vi tippet på alltid fra 9. til nedrykk, så godt for at vi kan slå ned en topp, det er vi glad for, men det hadde vært kult å gått inn i en sesong hvor Haugesund var seriefavoritt der. Det er noe kjekt å oppleve det. Jeg håper absolutt vi får oppleve det. Ja. Hva tipper du når Hustad snakker om dette? Tabellplassering? Jeg midt på 3, men jeg håper på en 4. plass at det kvalifiserer til Europa, for det var himla skøy å være med på. Og du ser hvor vi er blitt så bortskjemt her i byen, og vi må tenke på at vi har hatt et lag i eliten i 13. sesongen. Ja. Både nord forbi og sør forbi så har de vært nede om en tur. Men her er det på en måte ikke godt nok å ha et lag i eliten, så du må ha noen topper, du ser hva som reiser til Oslo på en kuppfinale, du ser engasjementet rundt Europaspill på stadion, og få litt av det tilbake igjen, få det engasjementet til byen, for meg, jeg tror vi er litt bortskjent. Ja, men jeg treffer mange folk, og desidert flesteparten er fornøyde med det vi holder på med. Så skal det være kritiske røster rundt om, så driver oss frem, for det må være motstand der ute, og det stiller krav til oss til 20. og sist, og vi må levere, vi må videreutvikle oss, og det blir jo en driver for oss alle. Så den skepsisen, den må vi jo bruke til noe som driver oss videre, og det er det for jeg holder på med dette her, for jeg har ikke lyst til å bare overleve. Jeg ser jo på dette her som starten på noe som skal ende opp i Europa. Så får man bruke den tid som skal til, men jeg er voldsomt fascinert av den der Europa-kupp-tanken, og der kan du kvalifisere deg enten med å vinne kuppen, eller at du brekker deg inn blant de 3 beste i ligaen. Så det er jo et hårete mål, men shit lag også. Det er det som driver oss. Ja, for å komme der så må en lykkes på overgangsmarkedet, og siden dette ikke er sportsending, men frokost-TV, så får jeg forklare uttrykket deadline day. Det er jo da, du ikke, etter det så kan du ikke handle spillere lenger, og nå på torsdag så gikk den fristen ut. Dere pleier aldri å være spesielt aktive akkurat på selve overgangsdagen, når de har TV-sendinger og sånt. Men denne gangen så var det litt småtravelt.
Ja, det ble det. Jeg trodde det skulle ta av dette vinduet for andre klubber i Eliteserien, men Ålesund var vel en av de som var mest aktive. Så vi hentet to spillere på deadline day, og det var to spillere som vi har jobbet en stund for å få inn. Ja, vi har bilder av dem fra treninger her, fredagstreninger. Bilal Injai, det er sånn jeg uttaler det. Det er helt rett. Fra KFM, eller Koffa, så mange kaller de. Og så har du da Julius Eskesen fra danske Sønder Jyske. Han ble sittende litt på benken etter hvert. Det er luska problemer han har allerede. Importerer dere skaddespillere? Ja, vi har ikke nok fra før, så vi må få noe til etter klubben. Nei, han sliter litt med ømme lusker, så han er jo hentet på en lengre avtale, det er vel 4 år, så vi har langsiktige plan for Julius, og så må vi ikke brenne alt krutt og bli helt heite i HV, for det er om vi har en del ute nå, vi må være rolige. Du har tidligere irritert deg, Jostein, over at det har vært en litt sånn suttre kultur i spillergruppen. Og så har dere hatt en voldsom opprensning nå i vinter. Mange har gått ut, nesten like mange inn. Er det en bedre ton nå? Jeg synes jeg aner det når jeg ser på noen få treninger innimellom. Ja da, definitivt. Men så må vi jo sørge for oss å beholde den positiviteten som er. Men det er sant som du sier, når jeg kom tilbake for 3 år siden, så opplevde jeg at, ja men herres navn, det var jo ikke dette som var hverdagen når jeg var på felt sist. Og så har det egentlig bare kept on going. Ja. Men hva gikk den suttringen i da? Nei, det var mye suttring på hverandre, så du fikk ikke skikkelig trøkk i treningene uten at det ble grining og kloring og rett og slett barnsligheter ut av det. Mer opptatt av det som skjer på sidelinje enn det du egentlig skal fokusere på for å bli bedre. Så det eskalerte faktisk og ble et problem for oss. Så det måtte vi ta tak i, og vi begynte på det i fjor. Og blant annet hentet inn Ørjan Kallevik, som jobbet litt med det mentale, hovene til spillerne og den gruppedynamikken. Så for å henge med, så er vi nødt til å se på alle aspekter i prestasjonsgruppa. Og jeg er himla glad for at vi har fått utvidet trenerapparatet. Kan bruke enda mer tid på den individuelle tilbakemeldingen, og ikke minst det å bygge et kollektiv, en enhet som skal prestere. Så jeg håper det ligger litt ekstra poeng i nettopp det, og så være et sterkt lag. En enhet som går ut og så kjemper for hverandre. Men dermed, når dere skal ut på spillermarkedet nå, så ser du ikke bare på det rent fotballmessige. Dere ser litt hva typer det er jo. Ja, definitivt. Karakteren til den enkelte, den prøver vi også å komme tett på. Så har vi råd til en drittsekk og to inne i gruppen med jo. Du skal vel ha en og to? Ja, du skal ha noen gnagsår, og det har vi dette året. Det bevarer meg vel, men du må kunne få de til å adaptere det settet med regler og verdier som vi ønsker oss å få frem til våre samarbeidspartnere og ikke minst supporterer. Ja. Er det noe suttring i administrasjonen som du må rydde opp i, eller går det greit der? Jeg synes det er ganske god stemning på i krafttribunen for tida. Det er overraskende bra stemning inn mot. Ja, det er bra trykk, ja. Og, men det har jo litt med, man bor jo nå tøffe tider, ikke bare på fotballbanen, men også i administrasjon. Man måtte kutte på ansatte, og det tærer på det. Og når du da sitter igjen, altså, blir jeg den neste, hva skjer med meg? Men i og med at det har snutt litt med næringslivet her, vi har kommet oss gjennom en koronaperiode, så ser det ut som næringslivet begynner å blomstre igjen. I takt med det så har det dryppet litt mer inn på sponsorater, samarbeidspartnere, så det er jo absolutt en positiv vind i gangene hos oss. Det er gøy fra morgen til kveld, og det er liksom alltid folk som sirkulerer. Bare for å prøve å lage en elegant overgang her nå. Nilsund heter det før, men Arksund, er de sponsor i FKH, eller? Vi skal ta turen ned nå.
Ja. Det bagger meg, du bare litt elegant. Så vi skal til Arkesund nå, jeg mener det de heter nå, for der var det en skikkelig veteran som hadde sin siste arbeidsdag på torsdag. Ja, Leif Tørresdal altså, han burde både hatt gullklokke og det som verre er. Imponerende, Jon Harald, holder på, hva var det, 42 år? Ja, altså jeg føler han alltid har vært der. Ja. På Nilsund, som jeg kaller fremdeles. Altså Risebuen kaller det jo for Nilsund og HMV fremdeles. Ja, for alle vet hvor det er. Ja, for han har sagt til meg jo at det, no, av og til så kom det folk innom som trodde at han var Nilsund. Ja, jeg trodde han hette Sund, men ja. Hva heter han ikke det da? Tørresdal, ja. så vi da at Martin Samuelsen hinket inn på krykker og der og sånt. Han har hatt et utroligt med skadeproblemer denne vinteren her. Ja, det har vi utrolig til vane vel. I forhold til fjor, da går vi slapp med alt. Ja da, det er sant det. Vi har hatt noe overtråkk faktisk, tre like skader, ja. En overtråkkskade, så vi har vært litt forskjellig gradert da, men Liseth har jo vært lenge ute med han. Martin blir en god stund, og Tore P. er jo i rehab han nå, så de tre er ute med mer eller mindre samme type skade. Mm. Så har vi hatt denne her koronabølge. Den har vel de fleste klubbene vært gjennom, men vi har dratt på sykdom etter det igjen, så det har vært stong ut til nå, så vi får håpe at vi klarer å få dem på banen igjen. Greit å bli ferdig med det nå. Jeg håper det, men alle klubber har et uår der, og vi har vært forskånt for det i et par år nå, så Edna er det dette året, det skal slå inn for fullt. Men når det kommer masse sånne skadenyheter, og serien begynner, dere taper et par kamper på rad og sånt, dette er ikke en 9-4 jobb, tar du liksom problemene og bekymringene med deg hjem til dere? Ja, definitivt, og det er det for å si at jeg liker så godt den pre-season, for da legger du egentlig jobben på et litt lågere stressnivå, men når sesongen er i gang, så er det tankesettet, tankekjøret konstant. Og så må det vel egentlig være også, for du må være fremme i skoene, og du må prøve å finne løsninger. Så samtidig som du beholder roen og prøver å nøre videre på det som du ønsker å få til, så tror jeg du må være omstillingsdyktig. Skal vi snu på noen brikker, skal vi hive opp noen nye alternativer, skal vi se hvordan vi kan gå for oss å vinne den neste kampen. Så det er noe som kontinuerlig ligger der i den trenerjobben. Mm. Jeg ser jo på fotballtreneryrket som det må ligge ganske høyt på liste over liksom sånn stress- og pressrelaterte yrker. Men nå når du har 12-13 års erfaring som trener, blir du mer avslappet? Tar du mer på rutinen? Blir du ikke så nervøs? Nei, definitivt så blir jeg gjerne enda mer nervøs. I forkant av kamper så ble jeg voldsomt nervøs, og kampdag så er jeg nervøs. Hvorfor blir du enda mer nervøs? Jeg vet ikke. Jeg har vel enda ikke lært meg helt det der avslappningsteknikkene som skal til, men samtidig så er det voldsomt triggende for meg god. Jeg får utløp for enorme følelser i løpet av en fotballkamp. Men jeg har fortelt om han jævel som sitter på venstre skulderen min kontinuerlig, så jeg må jobbe med han inn mot kamp, og så når jeg går til kamp så har jeg som regel vunnet øven, og så er det de 90 minutterne hvor du er i en trykkoker, og så må du gjøre det beste ut av det der og da. Og så begynner det umiddelbart etterpå, du er ferdig med kampen, for da skal du inn i en ny kamp. Og hvis du da har 1, 2, 3 tapere, så koker det godt opp i topplokket, det gjør det. Er det sånn da at i himmel pokker så snakker ikke folk så voldsomt mye fotball, men at du kan slappe litt av deg i en frisone, eller? Ja, det er jo like stor interesse på Åkra, men at de kjenner deg og liksom, og ja. Ja da, men de er ikke, det er aldri noe stygge ord eller noe så. Det er godt å få det der klappet på skulderen når du gjør det dårlig. Det er enda viktigere og så får du da en tommel opp når du sliter, at det ene bare er fotball. Og der er jeg blitt flinkere. Jeg blir mye flinkere til å sette det i et perspektiv. For meg så betyr det jo ikke noe om jeg skulle få fyken eller om det er andre som må komme inn, men for klubbens en del omdømme, for supporterne, for sponsorene våre, med det å ikke kunne dra ut potensial av klubben, det kjenner jeg voldsomt mye på. Mm-hmm.
Publikumsoppslutningen, vi må snakke litt om den, for den har jo dessverre dalt de senere årene. Det gjelder jo ikke bare FK Haugesund det, men gjerne litt spesielt FK Haugesund. Tar dere grep? Hvordan ser det ut med sesongkortsalg og så videre? Ja, vi har vel passert 2000 med vanlige sesongkort nå. Så lanserte vi for en veke siden denne her abonnementsordningen. Er det liksom Spotify-billetter? Ja, du må bare slutte med det Spotify, for jeg har fått så mye meldinger om folk som ikke har Spotify. Og hva de skal gjøre, det har ingenting med Spotify å gjøre, men det er en type månedlig betaling for sesongkort. Vi kaller det for FKH 365. Ja, men det har vi selt bortimot 50 på en vekes tid, så det har slått an. Men uansett, du har sagt under korona nå at bare dette blir friskmeldt nå, så har jeg masse ideer hvordan vi skal trekke mer folk. Kan du røpe litt hva baner du tenker i? Vi skal prøve å være litt mer spontane og bruke byen for det er verdt. Vi skal prøve å nå ut til folk på Haugalandet. Du har flere flagg med deg, sånn som du henger rundt i byen der, eller? Nei, jeg henger ikke rundt i byen, men jeg har det på terrassen rett i alle år. Jeg har til og med hatt flagg nede i Vietnam, når jeg var der nede. Ja. Jeg var mer preget der nede, etter et tap, enn med på stadion nå. For nå må vi gå videre når mandagen kommer, så er det en ny arbeidsveke og nye kamp fremover. Men jeg var mye mer forbannet, og det var ikke en kjeft som kom inn på kontoret mitt. Når vi vant der nede, så hadde jeg drakt på meg på jobb. Det hadde du ikke i Vietnam. Det hadde du hvite skjorter og svarte bukser. Men når logen kom i drakt, da var det god stemning. Da fikk de signaturer på det de ville ha. Kom jeg i vanlige klær en mandag, og de hadde vært inne og sjekket resultaten til FK Haugesund fra før jeg kom på jobb. Da var det ikke en kjeft som kom inn til lunsj. så jeg merker jo at det satt mer i når jeg var bare supporter enn når du jobber med det. For skal du være like mye følelser i det i arbeidshverdagen, så får du ikke gjort det du skal gjøre heller. Så du må bruke søndagen på å bli ferdig med det. Men så merker du at du feirte mye mer når du ikke jobber med det, når vi vant, enn du gjør nå når vi jobber med det. For da er det liksom, det er jo sånn det skal være, at vi skal vinne. Dessverre så er vi for dårlige på det. Men flagg, jeg synes det er helt fantastisk, i hvert fall på dager med sol og fint, når du går over på kampdag fra Risøyene og går opp på jobb. Og hele Indre Kai veier i kvitt og blått langs hele rekken der. Nå er det formasjoner de åpner nå når jeg skal tilbake igjen, om det er kommet opp nok i Haraldsgata. Men det er jo butikker i Haraldsgata som begynner å flagge på kamp, eller før kampdag på lørdagen. Så vi må prøve å få flere til å bruke skjerf, flere til å bruke drakt og vise liksom at kle tribunene med kvitt og blått og vise de som er ute på matta at her er vi med. Ja. Det tror jeg er viktig. Det er to vidt forskjellige ting. Jostein, å gå på en kamp med de faste 3400 og gå på en kamp som ene er 6-7-8000 og det er svarte folk på tribunen. Det er en helt annen opplevelse. Ja da, jeg er enig. Men du trenger ikke så mye heller. Du merker stor forskjell når du får de 1000 ekstra. Ja, ja. Og det gjør noe med stemningen på stadion. Det blir en elektrisk stemning her. Og det er en magisk stemning. Så om ikke fotballen alltid er den beste, men det er nærvær i kampen, og det er noe som skaper entusiasme, så er det en god plass å være. Så det er mange som kommer på stadion kun for å oppleve den der følelsen. Den der summende følelsen på stadion. Så, og av og til så klikker det inn, og så får du den der helt elektriske. Og den er god å kjenne. Absolutt. Men det begynner jo allerede når vi er jo liksom mange timer i forkant å gjøre klart. Men når det begynner å trekke til med folk, og køene begynner å strekke seg, og liksom, du ser, du føler på spenning ut forbi, da er det gøy. Pølsene begynner å bli kalde, og ja. Og så har du Måkeberget da, som snart har flyttet rundt hele stadion. Det ble ikke noen flyttinger bak Nora-målet? Nei, det er noe flottmyr utbygging som det er et usikker hvordan det blir i den enden på sikt, og hva tid det blir noe. Så de trekker nå nedover de vil nærmere spillerne og nærmere graset, og spillerne vil ha de nærmere. Så de flytter fra øvre til nedre, så de har liksom F-feltet nå, Måkeberget.
Vi håper det kommer bra med folk. Avslutningsvis forresten, det var 1. april i går. Jeg husker vagt bak i her at du ble utsatt for en 1. april-spøk fra en viss Kristoffer Welde 2-3 år siden. Ja, det var i den der permitteringsperioden der. Han ringte meg i bilen, vi var ute og kjørte og skulle handle med kona. Og så var det jo, litt sånn anstrengt, for vi vet jo ikke den dag i dag hvordan det egentlig kunne blitt hvis noen hadde terminert kontrakten når de var permittert, for det var ingen som prøvde det ut. Men det var liksom stresset stemning, og så ringer han meg da i bilen, vi skulle handle. Og så sier han at, ja, så sier jeg at det, bare så du vet det, sier, men Kristin er i bilen, sier jeg, så du vet jo aldri hva som kommer ut når han begynner på trådløst. Og så sier han, ja, det var noe samme, det var noe trist uansett da, men han hadde snakket med agenter og bestemt seg for at han skulle terminere kontrakten og prøve lykken en annen plass, liksom. Og så, om det ikke var nok problemer i den tiden der, så begynte du liksom, kvitfargen begynte å overta fjeset, men så klarte jeg å gjette med han underveis, mens jeg tenkte og kom frem til at det var 1. april, og så avslutte da på en høflig måte som arbeidsgiver at det var en merkelig dato å gjøre det på at det var 1. april. Og da heldigvis så ler Kristoffer da, for da klarer han ikke å holde seg lenger. Og Kristin, hun sitter og ser 1000 meter frem, for hun tenkte nå forsvinner logen enda mer vekk, for dette er hun nå liksom i VG, for det skulle ikke så mye til den tiden der før vi var på fremsiden. Vi var flinke å gjøre feil i den tiden. Ja, ja. Da gikk det fort og gikk gale, men hadde ikke han lett da, så hadde jeg nok endt opp på kontoret med han, for da hadde han planer om å stille opp og rive kontrakten og kjøre det knallhardt, så heldigvis så gikk det bra både med Kristoffer og kontrakten og fru Log. Ja, du ble ikke lurt i går, du, eller lurte du noen? Eller? Nei, jeg gjorde ikke det. Nei, like greit. Da ønsker vi dere lykke til, Jostein. Stemmer det at du ikke har vunnet en sesongpremiere før som trener? Ingen kommentar. Vi har bestemt oss for ikke å snakke om det. Vi skal heller fokusere på at jeg kan få min 100. seier i Eliteserien. Jo, kjekkere det, altså. Ja. Fokusere på det. Tenk å fokusere på det. 100. seier, altså, hvis dere vinner på søndag? Ja, de sa det i avis i hvert fall. Nå har ikke jeg... Ja, vi stoler på det. Ja. Fokuser på postkassen, for i dag så skal det ligge FKH-magasinet i postkassen, og de som ikke har fått det med aviser i dag, de får det, kan få det på stadion når de kommer på kamp. Ja. Så den er kommet ut i dag. Vi satser på Jostein Grenaus sin 100. Ja, eliteserie-seier du altså? Ja, jeg ble usikker nå. Ja, man må ikke skrive så mye opp igjennom, men... Ja, men det går for det uansett da. Ja, gøy blir det uansett. Et eller annet. Ja, lykke til. Vi skal videre i sendingen, vi skal til værmeldingen, og etterpå så blir det helt magisk her i Frokost-TV. Frokost-TV presenteres av Designet Haugesund, Byggnes Bygg og Utvik Auto.